Det nærmer seg jul, og de neste vekene så må vi alle gjøre en innsats for at jula skal bli så normal som mulig. Vi må fortsette å holde avstand. Vi må holde oss hjemme om vi er syke, og vi må fortsette å vaske hendene. Så lenge du ikke utsetter deg selv eller andre for fare, så er det helt i orden å handle fysisk i butikken. Men akkurat i år så kan det være lurt å samle inn ønskelistene og starte julehandelen ekstra tidlig. For hvis noen handler tidlig og noen handler sent, så kan vi unngå trengsel i butikkene og klare å holde avstand fram mot jul. Og du, vær med og støtte de lokale butikkene i Alver. Og sjekk gjerne om de har en nettbutikk, eller om de kan levere varene hjem til deg på døra. Jeg ønsker dere alle en riktig god førjulstid.